Velkommen til Tønsberg. Velkommen til Sommer-Norges glade hjørne, feriesenteret Tønsberg. Det har de i Tønsberg, Norges eneste sommerrevy blant annet. Og her i landets minste fylke ligger fylkets største og viktigste by. Nei, ikke der, men der. Som Inge og Sten sier, der ligger Tønsberg. Vår eldste by, en by som har fostret mange store sønner, Sven Foyn, Halvdan Rasmussen og Per Asplind. Og her oppe fra Slottsfjelltårnet har vi en glimrende oversikt over dette herlige feriefylket og sommerparadiset. Vi ser sommerøyene Nøtterøy, Tjøme, Hvasser og Færder mot syd, blant annet. Det er en herlig utsikt her oppe fra. Og om disse murer kunne tale, vil de fortelle et langt og interessant kapittel Norges historie som går langt tilbake og forbi borgerkrigstiden og slagsted i Vestfold på to bokstaver. Det er et historisk sted, Nordens Akropolis er Slottsfjellet kalt. Men Tønsberg er ikke bare historie, Tønsberg er også moderne næringsliv, og særlig i skipsfarten er jo byens navn godt kjent. Her ser vi Kalnes mekaniske verksted, hvor store skip stadig går av stabelen. Tønsberg har skipsfartstradisjoner. Tønsberg og skipsfart er på mange måter synonymer i norsk historie. La oss gjøre en rundgang i Tønsberg sammen med vår lynguide. Vi ser her et glimt fra den gamle bebyggelsen, men også litt av den nye. Den gamle og den nye skifter artig i Tønsberg. Mon tro hvor vår guide fører oss i dag. Vi skal her gi noen nyttige adresser i Tønsberg for tilreisende. Vi minner om sommertiden. Handel og industri spiller en viktig rolle i Tønsberg, men det er vel i juli først og fremst feriefylket vi tenker på. Overalt kan man finne en herlig badestrand med rent, klart vann, et sted å hvile ut. For det er vel nettopp det vi vil i juli. Bli som barn igjen på en strand, under solen, bli barn av solen, leke, slappe av, hvile ut, koble av. Og glemme alt dette med hverdagen og klokkestreng og mas.